så var jeg tilbake i Oslo, på hotell, en natt. Før jeg reiser videre til Sogndal i morgen sammen med Dag og Espen. Og jeg gikk til det skrittet å betale ekstra for å få priority boarding på videre flyet, for der er det jo ikke plassreservasjoner. Sånn at jeg kan komme på tidlig og regne med Dag, som har diamantkort, hvis det gjelder på videre. Som jeg tror det gjør, så får vel han jo priority boarding, og da kan vi gå på tidlig, og så kan vi få ikke se det han sa han kunne sitte med meg, i tilfelle jeg skulle få noen klaustrofobi. Så da kan vi sikre ikke gunstige strategiske seder, forhåpentligvis, ved å komme på tidlig på flyet. Det koster en 50-lapp eller noe sånt, og det er det verdt for å ikke risikere at jeg havner trengt inn i et hjørne på et allerede lite videre fly. Jeg tror det skal gå greit. Satser på at det går bra, den turen der. Så gleder jeg meg litt til å komme til Sogndal og ta bilder av Dag og fortsette min fotosafari sammen med Dag på turnéen hans, som jo til slutt skal ende opp i en fotobok om Dag Sørås og for så vidt denne turnéen. En lang gang i løpet av 2024 satser jeg på. Så det er gøy. Nå skal jeg bare kose meg med litt snacks her på hotellrommet, og så rapporterer jeg vel videre i morgen når jeg er på vei nordvest over til Sogndal. Og hvis det får et klausanfall, så får dere vel en likblek statusrapport når jeg er fremme, regner jeg med. Men det går nok bra. Vloggetid. Vloggetid. Nå er det ikke vloggetid, for faen. Det er fan. Vi er fremme i Sogndal på Quality Hotel Sogndal. Og Dag snakker han ikke spiser frokost. Jeg tuffer meg med å ta trang heis. Ja, modig. Da boys. Vi da finner noe frokost, som Dag kaller det. Herregud, så grå jeg er ikke, jeg. Det er den mest innviklet hotellet jeg har vært borte, jeg skjønner ingenting. Det blir en bit sjov, altså det her. Den blir vi bare funnet i et hjørne. Hvorfor? Ja, ok. Ja. For de som måtte bry seg, så gikk altså flyturen bra. Selv om det var et trangt lite videre fly. Men det gikk helt fint. Så det er på en måte betryggende å vite at det går fint å flyge. Selv i trange fly. Gratulerer med dagen! Ja, det var aggressiv.
Den er fryktelig sosial, den ikke er. Perfekt, da har vi stålkontroll. Bra. Spriten alldeles fort. Ja, du kan i hvert fall gjøre det at man jobber seg opp mot dette. Ja. Og så er det å jobbe seg ned etter glissent rom i Sogndal. Jesus. Ja. Det er ikke en kul scene, men det er jo en kul scene for å ha test som fucker rundt. For det skal være rart at hvis denne scenen skulle gå over. Material. Nå er vi spent. Nå er jeg mitt element. Ja. Dette er seriøst. Egentlig bare fem da de skal bli. Jeg er skeptisk allerede. Nei. Red Bull? Mm. Sukkerfri, litt på toppen. Derfor spiser det opp. De hadde ikke lime, men som jeg vanligvis har. Stavn og pau. Stavn og pau. Yes. Det blir good shit. Det er helt nydelig, altså. Hvis det blir lusket her i dag. Egentlig. Det passer jo. Det passer bra. Ja. Jeg har jo gitt noen... Ja, vi skal videre ned. Du lærte oss igjen. Ja! Ja! Jeg synes at jeg er klar. Hallo, Sogndal! Velkommen til show, for faen! Dere sier at jeg er med en god venn som skal åpne showet, så ta særdeles godt varmt imot Espen Abrahamsen! Det er hyggelig å være her fint. Det er strålende. Jeg tenkte det er en sånn. Og jeg vet ikke om noen av dere vet det da, men man skal sjekke en fødende kvinne. Så er det på en måte bare en måte å gjøre det på. Da må på en måte hånda inn i skattekista, hvis dere skjønner hva jeg mener. Og man skulle liksom tro at vi er i 2024, at det var maskiner på sånt, men det er visst, akkurat der er det visst godt gammelt håndarbeid som gjelder, altså. Så det er, så for meg var jo den andre fødselen helt jævlig. For jeg satt jo bare i hjørnet mens den ene etter den andre kom inn og fingret samarbeid min. Og til slutt så var det så mange eksperter, så jeg ble sånn, jobber han her egentlig? Da var det som det er klart han jobber der, det er Roger, han jobber jo i kantina, så det er kjempefint. Men du, Sogndal, er vi klare for dag? Ja! Bare begynne å klappe og gi masse kjærlighet for fantastisk fly og komiker, Dag Sørås! På veien din så googlet jeg meg frem til at Sogndal er den 10. beste studiebyen i Norge. Hvor mange studiebyer er det i Norge? Det er jo det store spørsmålet. Er det hyggelig å være her, selv om jeg så langt skjønner ikke en dritt av hva noen sier. Det er en egen jævla dialekt der, sånn. Jeg tok seriøst et bilde av når vi landet der, det Stauno Pau. Jeg bare, er det spansk? Eller hva i faen er det man på? Det er en fyr som er med oss, og han sa, nei, Stauno Pau. Men hvordan i faen du klarer du å tolke deg frem til det? Ja, men nei, en verre O er A-O hos de her jævlene. Jeg bare, ja. Dag Sørås hos det høres der. Fuck det! Jeg gidder ikke det der fanskapet.
Men det faktisk ganske variert publikum som møtte opp på det showet mitt. Jeg hadde show i Bryne, og det var en fyr som han ble kastet ut, og da har du gjort en innsats. Men han ble kastet ut fordi han satt på Grindr under showet mitt, den appen for homofil, og det er ikke noe problem, men... Jeg skjønner hvis du kjeder deg, og du har lyst til å gjøre noe annet, men du kan ikke sette på Grindr og spørre folk rundt deg, er ikke dette en bra ståkuk? Da må du på et eller annet tidspunkt... På et eller annet tidspunkt eskarteres voldelig ut av samarbeidet, så sånn er det. Det er ikke en backstage du ser på og tenker, her har ingen tatt overdose før. Det er liksom, her har det skjedd ting. Det er jeg ganske sikker på. Det er mye historie og ufrivillig sex sett i veggen. Det er sånn det er. Fing opp i låsen og ha det den kaller sin egen Big Bang. Vet du, jeg sitter og leser det her. Jeg skammer meg over å innrømme at jeg tørker en tåre. Jeg tenker, det her er det vakreste jeg leste i hele mitt liv. Fy faen, det er så nydelig. Du kan gå på YouTube og se intervju med ukrainere. Kan de si, hei, hvis homalarmen går, det her er våre små for viser. Det var bare fucking spitt, det var bare dritt show. Det er en støk tanke da, men jeg gikk av Singapan. Ja, det gikk helt middels. Så så jeg halvtime i Singapan. Ja, det gikk jo ikke så galt. Det var ikke min publikum i hele tatt. Folk sitter og går ut og inn og forstyrrer. Hva er det jævlig? Så det er, Det er så jævlig irriterende. Hva er det som holdt kjent? Ja, for faen. Nei, det var helt grusomt. Det var jo faen hvert femte minutt, så var det noe... Ja, nei. Nei, fy faen. Styrk Sogndal og lista en gang for alle. Ja. Jeg tenkte bare sånn her, at jeg tenkte å se det. Ja, det her gikk jo greit. Jeg prøvde jo 8-9 i 9 minutter. Altså sånn her... Ja, ja, dritbra. Og så var det sånn her... Ja, men det her var greit. Og så var det sånn... Men, og så så jeg mer, og så gikk jeg opp på tribunen for å se på deg. Så er det bare helvete det er som foregår. Ja, og masse bråk der oppe. Ja. Det var ikke mye om Bergen. Det var bare ikke... Det virket ikke som om noen koset seg. Det var bare... Det var liksom noen på de 3-4 første rader. Ja, de var jo forsvunnet med. Og det var det eneste jeg kunne fokusere på. Så tenkte jeg kanskje noen faktisk har lyst til å se denne show. Jeg bare vurderte å kutte det hele tiden. Nå sto jeg til å gå over. Vi er på en knivsegg av hva som er sosialt akseptabelt til hver tid. Da er det lørdag, og vi skal reise. Vi får Sogndal, kjører videre til Førde. Det ble en morsom kveld i går. Vi gikk ut et eller annet sted. Hvor vi gikk ut hen? Det er sykert det, men et eller annet sted. Meg og Espen og Dag. Vi ble sittende og koset oss. What happens in Sogndal stays in Sogndal, tror jeg vi sier.
Men formen er god i dag. Klokka er 12, så nå venter jeg bare på at Dag og Espen skal dukke opp, så vi får kjørt videre. Ny dag, nytt hotell, Førde denne gangen. Quality, tror jeg. Kjekt hotellrom. Vi har vært på og sett på lokalet der vi skal ha show, eller der Dag skal ha show. På campus, et eller annet. Knøttelig lokale, det minste lokale så langt i turnéen. Primært for studenter, selv om det er åpent for alle, men det er i hvert fall utsolgt. Jeg tror ikke det er mer enn hva de sa, 90 sitteplasser eller noe sånt. Men det er kjipt vær. Det er bedre enn i Sogndal, der var det jo helt full vinter. Jeg skal bare chille litt på hotellrommet. Regner jeg med, og så møtes vi sikkert på et eller annet tidspunkt for å spise. Og så skal vi bort og ha lydprøver når klokka 14:15. Show begynner 19:30, så vi skal gå bort til 19:30, tenker jeg, og henge backstage og forberede show. Backstage! God kveld, Førde! Og velkommen til Apokalykke! Dere er så heldige at jeg er med en god kompis som skal åpne showet, så tar jeg særdeles godt imot Espen Abrahamsen! Det er hyggelig å være her. Det var sikkert mange... Dere ble veldig skuffet over ikke at det var dere som løp over scenen som skulle opptre, men vi har det fint. Ja, 2-3 stykker, det er hyggelig å høre. Resten var det helt jævlig. Nei, men det er... Vi har på fylla i Sogndal i går, så kjenner meg igjen. Ja. Det var også helt jævlig, så det er... Førde, er vi klare for Dag? Ja! Ok, da er det mye klart, gi masse kjærlighet, og ta en veldig mye Norges beste stand-up-komiker, Dag Sørås! Hei! God kveld, Førde! Som Espen nevnte, så var vi i Sogndal i går, men dere er allerede et bedre publikum. Dere er jo stand til å følge et enkelt resonemang om vikarene. Så det er hyggelig. Her kommer legenden. Legenden Espen.
particular electronic cigarette. Please do not hesitate to contact the cabin crew if you have any questions. Gardermoen igjen. Her skal jeg vente i 3 timer, for jeg kom ifra Førde nå med videre. Og det dumme er at det er 2 forskjellige fly som sitter her og venter på å hente ut bagasjen. Og det er jo et vondt år for den kommer. Og så må jeg sjekke inn igjen gjennom sikkerhetskontrollen og sjekke inn igjen for å ta neste fly til Kristiansand. Dag og Espen er reist hjem til Oslo. Så det er bare en liten tur. Vi hentet Tone, og så er det tilbake igjen til Oslo om et par dager. Så alt i alt, veldig gøy i går. Supergøy etter show i Førde. Supergøy etter show i Sogndal. Formen er fin, fine hoteller. Ingenting å klage på. Men godt at det begynner å nærme seg slutten nå. Ganske slitsomt å reise så mye. Thank you.